det som ofte interessant med, skal vi si, med estetiske og kunstneriske utforskninger eller arbeid med liksom, samlinger eller andre begreper eller fenomener, det jo det at man liksom kan tenke, hva det egentlig som gjør en samling til en samling? Og denne utstillingen på Økern datt jo til å liksom, i hvert fall tenker jeg denne så de videoene, at dette har med sted å gjøre. Sant? At en samling også å bringe hva det nå måtte være til et sted. Og det tror jeg liksom, at en samling, det grenser hvor spredt ut en samling kan være og fortsatt være en samling. Og også sånn historisk så vil jeg tro liksom at, ikke sant, de nasjonale samlingene, de skulle liksom hente elementer eller objekter fra, også liksom fra periferien, fra alle stedene som var en del av nasjonen, og så samle det et sted. Nasjonalgalleriet eller Nasjonalmuseet eller hva, kulturhistorisk museum og så videre, ikke sant? Botanisk museum. Og det ble veldig tydelig med denne utstillingen på Økern, at dette med stedet. Og så lenge man har ett sted, så kan man på en måte samle hva som helst. Altså, min arbeidsplass består jo av granitt fra Grefsen, med kraftige stener, et solid bygg. Man kan jo tenke, det jo en robust, altså sånn materielt, en liksom uforanderlig institusjon, massivt bygg, mens som definerer stedet, mens på Økern så var det liksom eller noen, en liten, hva skal vi si, et lite stillas, liksom det som kunne ha blitt et bygning, altså noen lys som liksom pekte ut et sted, lagde et sted, men som var luftig, åpent, skjørt og prekært, ikke nødvendigvis noe varig, og rundt dette stedet så begynner man å samle, sette inn kunst, gjenstander og et rør, vannrør eller kloakkrør, jeg husker ikke, sant? Og alle de tingene som havner på det stedet inngår da i denne samlingen, eller dette, blir jo da en type samling det også, selv om de forskjellige midlertidige hentet fra ulike steder, så får de da nettopp derfor frem hva alle samlinger Samlingen på Økern får jo frem liksom det skjøre og flyktige, og at på en måte en samling også utsatt for endringer, og den kanskje i bunn og grunn hele tiden i bevegelse, og enten på vei mot en slags oppløsning, eller liksom den har en tidslighet, eller liksom den har en slags slutt og begynnelse, den også, altså den på Økern, men også enhver samling som har noe av dette ved seg. Det ikke den eksisterer ikke uavhengig av omgivelsene og konteksten og alt det som skjer rundt. Men de som jobber med litt sånne større samlingsinstitusjoner tenker kanskje ikke over det, fordi våre samlinger både mye mer robust og virker mye evigere og varigere og solidere på en måte. Hva skjer når plutselig det ikke bare materielle gjenstandssamling, men også en musikk, lydinstallasjon? Da vi flyttet oss til på en måte et nytt medium, som ikke så, hva skal vi si, i hvert fall i fremføringen ikke materielt. Og det jo, ikke sant, det jo noe alle samlinger nå står overfor, enten vi jobber med Nasjonalbiblioteket, med alt som utgis, så må jo, eller ved kunstmuseer og kunstsamlinger, så
hva gjør vi med skal vi si, de nye mediene, de som ikke bilder, skulpturer, papir, innbundet, og hva det måtte være som liksom den varige formen. Og det har jo, ikke sant, for oss da, på Nasjonalbiblioteket jo dette her liksom en utfordring. Norske nettsteder skal vi bevare. Skal vi bevare norske Facebook? Det tror jeg ikke vi gjør da, men norske nettsteder bevarer vi. Det etter. Men så det jo da også, liksom, vi kan jo si da, at for hver bevarte gjenstand eller ting, så det også noe som blir borte, noe som ikke tas bilde av, noe som ikke liksom registreres. Den type diskusjoner hadde man jo også tidligere. For eksempel i dette privatarkivet da, som tar imot ikke sant, manuskripter, brev, korrespondanse av mennesker. Men hvilke mennesker? Det ikke sikkert du kan gå med dine ungdomsbrev til Nasjonalbiblioteket og si, se her, jeg har et knippe brev liksom, som forskildrer oppveksten min. Da vil vi antageligvis si, nei, det har vi ikke anledning til å ta vare på. Men hadde du vært Vigdis Hjorth, og hadde kommet med din korrespondanse og e-poster, så hadde vi sagt ja. Og hvis jeg kommer med mine brev, så sier de, eller e-poster, så sier de nei, Marius, det får være en måte på. Men hadde jeg hett Bjørnstjerne Bjørnson, så hadde de sagt, selvfølgelig, tusen takk. Og dette var jo noe man diskuterte. Så satt man jo og lurte på, hvem skal man samle på? Hvem skal ha en plass i hukommelsen, eller liksom i våre arkiver? Så det jo også, hva skal vi si, en form, denne utvelgelsen som vi står overfor i dag på grunn av en ny mediesituasjon, minner om den utfordringen man stod overfor tidligere, fordi man aldri har kunnet ta vare på alt. Det går ikke. Man kan ikke få en samling som identisk måte med, hva skal jeg si, som helt komplett. Eller total. Den totale samlingen umulig. Da det kanskje ikke lenger en samling. Da opphever samlingen seg selv og blir, hva skal vi si, altså, en samling må være representativ på en eller annen måte. Sånn at den må fremstille noe som større enn den selv. Den må samle på noe som større enn den selv. Vi lever jo i en tid som ofte kalles at vi preget av en form for presentisme, da. Eller liksom vi lever i en nåtid som utrolig sterk, lukket om seg selv. Sikkert av mange grunner, da, fordi den kanskje kompleks, eller vi litt sånn forvirret, og det mange, så vi har på en måte ikke plass til historien. Men vi ser jo dette når vi får sånne moralske diskusjoner om fortidens kunst, fremstillingen og kunstnere, liksom, at vi da liksom blir veldig sånn retthaverske på vår egen tids vegne. Det en samling kan hjelpe oss til, da, det jo liksom å se oss selv fra utsiden, liksom, selv om vi ikke noen ganger liksom kan plassere oss i en annen tid, og faktisk, men den kan hjelpe oss til å kaste, liksom at vi får til å se oss fra et annet ståsted enn vår eget. Som både kan være at vi ser oss i relief, vi ser oss som resultat, ikke som målrettet resultat, men et resultat av mange tilfeldigheter og hendelser og endringer som vi ikke får øye på hvis vi bare står og ser på oss selv ut fra nåtiden, men først hvis vi ser oss selv prøver å se oss selv fra fortiden. Det jo helt avgjørende for oss mennesker å se oss selv fra utsiden, fra et annet ståsted. Et eksempel når vi ble rammet av koronapandemien i mars. Altså nå sier jeg sånn, riktig nok, altså så lenge, liksom i hvert fall fra jeg gikk på gymnaset, så har jo verden vært preget av epidemier og pandemier. Først i AIDS på 80-tallet, og så senere disse SARS og MERS og de epidemiene og Ebola
Så det er ikke det at det har vært helt ukjent. Men allikevel, jeg er litt over, jeg er 3-54, så er jo koronapandemien den første pandemien jeg føler har opplevd, eller som har rammet hele verden massivt. Dette føles som vi lever i en slags unntakstilstand. Vi har Zoom-møter og gjør plutselig mange ting på nye måter. Drar ikke på jobb, tar hensyn, går med munnbind. Det forandrer livene våre og hverdagen vår. Men vi hadde jo nesten jeg hadde veldig lite kunnskap om epidemier og pandemier, må jeg innrømme. Så vi hadde et prosjekt, eller arbeidet med kollet førte til at jeg ble interessert i kolera, fordi hun skildrer koleraepidemien som rammet Kristiania i 1853. Og det jeg jobbet veldig lenge med det brevet, fordi jeg ville gjerne identifisere alle hun omtalte og som var døde, altså av epidemien. Det var blant annet noen barn, da. Fru Bøllings barn. Hun nevnte folk som bodde i Kvadraturen, der hun bodde da hun kom tilbake til Kristiania i 1853. Og da hadde jeg jobbet veldig mye med det brevet, og så hadde jeg en samtale på Nasjonalbiblioteket om nettopp det brevet, fordi jeg ville si noe om hvordan et brev kan bringe oss ut i en historisk kontekst, eller virkelighet vi kanskje ikke vet så mye om. Og dette var da i februar i år, og så da hadde vi begynt å forholde oss til korona, men den hadde liksom ikke rammet oss ennå. Så går det 3 uker, og så er landet nedstengt. Og da har jeg eller vi på Nasjonalbiblioteket begynte å gå gjennom samlingene på jakt etter relevant stoff som kunne hjelpe oss å forstå det vi var rammet av i dag, i lys av tidligere tiders epidemier og pandemier. Og det man ser da, er jo at vi har levd i en unntakstilstand. Og det er ikke unntakstilstanden, skjer ikke nå. Unntakstilstanden, hva skal jeg si, det var den normalen vi levde helt fram til korona rammet oss, hvis vi ser stort historisk på det. Og det man jo ser da når man går tilbake til dette, er jo at noen har jo skrevet disse tingene slik at de menneskene som kommer etter dem, og kanskje vil bli rammet av det samme, kan lære av deres erfaringer, kanskje få hjelp, trøst, veiledning. Fortiden har tenkt på oss. Den tenker på fremtiden, og det er det man oppdager når man jobber med historie, da. At vi er ikke alene. Og det er noe man kan lære av historien, enten det nå er epidemier og pandemier man trenger hjelp til, eller det er helt andre ting som ser en. Så har mennesker som har levd før oss, tenkt på det de har erfart, og vi har tenkt på dem som kommer etterpå, slik at vi kan hjelpe dem. Og det er det kanskje vi er i ferd med å miste kunnskapen om, fordi vi er så lukket om vår egen tid, og føler oss liksom hevet ut av historien. Men jeg tror kanskje sånne ting som en pandemi, miljøkrisen og andre ting, gjør at vi ser at nei da, vi er nok skjørere om å lære av fortiden, og vi må henvende oss til fremtiden, slik at de kan lære av det vi har opplevd. Derfor synes jeg at samlinger er viktige da, for oss. Vi kan ikke bare forholde oss til oss selv og vår egen tid.